Deres kongelige høyheter, ministre og andre venner av læringslivet. Vi lærer gjennom hele livet. I barnehage, i skole, i høyere utdanning, i arbeid og blant venner og familie og i organisasjonslivet. Det er summen av alt dette her som er læringslivet. Og summen av alle våre læringsliv er verdiskapingen som danner basisen for den velferd og velstand vi alle i Norge kan dra nytte av. Selv uten oljen så gjør Norge det bra på internasjonale rangeringer i produktivitet. Vi har mer verdiskaping per time enn de aller fleste. Og læringslivet kaster mer av seg enn de aller fleste. Mye av svaret finner vi i arbeidslivet. Norske elever gjør det middels bra på kompetansemålinger. Mens norske arbeidstakere er i verdenstoppen når kunnskap måles. Hvorfor er det slik? Noe skjer fra vi er 15 til vi er 40 år. Vi i NHO mener det handler om et arbeidsliv med høyt læringstrykk. Der bedriftene hele tiden må endre seg for å henge med i konkurransen. Så kan man spørre seg, når alt står så bra til med det norske læringslivet, hvorfor er da NHO opptatt av dette? Jo, vi er opptatt av utviklingen i læringslivet. Fordi læringslivet er viktig for hvilket samfunn vi har om 10, 20 og 50 år. Ingen annen faktor er viktigere eller mer avgjørende for et samfunns vekst og velferd enn den kunnskap og deltakelse innbyggerne har. Ingen annen faktor er mer avgjørende for bedrifters konkurransekraft enn de ansattes kompetanse. Og ingen annen faktor er mer avgjørende for den enkeltes muligheter enn livslang læring. I år blir det født om lag 60 000 i Norge. Det er 60 000 gutter og jenter som har læringslivet foran seg. For deg handler det om å kvalifisere seg til arbeid og samfunnsdeltakelse. Det handler om økonomisk uavhengighet og ansvar. Og det handler om at hver en av disse her jentene og guttene skal kunne strekke seg så langt sine evner når og utnytte sitt fulle potensial. Selv har jeg sett de fleste sider av læringslivet. Som det ble sagt tidligere i dag, jeg hadde mitt første møte med arbeidslivet som seksåring, da som dreng i sommerferiene på nabogården i Ulsteinvik. Etter hvert så tok jeg en doktorgrad i marin hydrodynamikk på NTH, i dag NTNU. Men jeg var også den umodne guttungen som trengte støtteundervisning tidlig i grunnskolen. Disse sidene av mitt læringsliv har selvfølgelig formet meg som person. Og det er klart jeg har gjort meg noen tanker om hva disse viktige milepælene var. Og en av disse viktige milepælene var da gymnasielæreren min fikk høre at jeg hadde søkt på NTH. Og han prøvde å advare min mor mot at han Tore ikke sikta for høyt. Mitt læringsliv handler om massiv støtte hjemmefra. Det handler om hardt arbeid, disiplin og vilje. Og det handler om de gode enkeltlærerne som med sin fagkompetanse og sitt engasjement klarte å motivere meg. Når så utdanning betyr så mye for samfunnet, for bedriftene og for hver enkelt av oss, da må vi også gjøre hva vi kan for å utvikle og forbedre den. Det er særlig tre utfordringer jeg vil peke på i dag. Punkt 1 er det høye frafallet i skolen.
En av tre ungdommer har ikke fullført videregående utdanning i løpet av de første 5 årene. Det har det høye frafallet har en høy pris. Den høyeste prisen betaler de som faller utenfor. De deltar mindre i samfunnet og i arbeidslivet og får i mindre grad påvirke sin egen private økonomi, og de får ikke brukt evnene sine fullt ut. Men det er også dyrt for bedriftene, fordi færre kvalifiserer seg til arbeid. Og det er dyrt for samfunnet, fordi trygdetilbøyeligheten er stor for denne gruppa, og fordi vi mister inntektsgivende arbeidskraft. Punkt 2. Det lave ferdighetsnivået i utdanningen. Norske elever gjør det godt på mange områder, slik som samfunns- og demokratiforståelse, kreativitet og entreprenørskap. Det er bra. Men det som ikke er så bra, er at elevene skårer middels godt på sentrale ferdigheter som matematikk, lesing og naturfag. Og det til tross for at vi som nasjon bruker mer enn det aller fleste på hver enkelt elev. Da må vi som samfunn også kunne forvente og kreve mer resultater som står i stil med de ressursene vi bruker. Så det tredje punktet er det dårlige samsvaret mellom arbeidslivets etterspørsel etter kompetanse og utdanningene som tilbys. Mange lærlinger utdannes i fag som de ikke i dag blir etterspørsel av i arbeidslivet. Og på universitet og høyskoler så utdannes det mer enn nok. Eller, nei, det var feil. Beklager. Det var omvendt. Det utdannes alt for få teknologer og realister, mens mer enn nok samfunnsvitere. Nok en gang er prisen høy. For elever og studenter som investerer i en utdanning som de ikke er bruk for. For bedrifter som ikke får tak i den kompetansen de trenger. Og for samfunnet som tar regningen uten å få dekket sitt kompetansebehov på sentrale områder. I dag skal vi høre mer om disse utfordringene, men vi skal også høre og snakke om mulige løsninger. Vi skal høre om hvilke verdier som ligger i tidlig innsats, hvorfor lærere bør belønnes for sin innsats, og hvordan vi kan styrke samsvar mellom utdanningstilbud og kompetanseetterspørsel. Vi foreslår for eksempel økt stipend til de som studerer teknologi og realfag. Vi tror det vil trekke flere studenter, men kanskje vel så viktig er signalet som sender nedover i utdanningssystemet om at dette er kompetanse som samfunnet trenger, og at det skal lønne seg å ta disse utdanningene. Dessuten skal vi høre mer om kompetansebygging gjennom hele livet. Jeg pleier ofte å si at kompetanse er lik summen av kunnskap og erfaring. Eller sagt på en annen måte, teori og praksis. Min erfaring er at det første er enklere eller lettere tilgjengelig, gjennom for eksempel bøker og internett, mens det andre er vanskeligere tilgjengelig, og må ofte utvikles i egen bedrift eller klynge. Men læringslivet handler om en balanse mellom disse to. Begge disse her to. Vi trenger en mangfoldig utdanning i verdensklasse, fra den tidligste innsats til videregående utdanning, lærlingordninger, fagskole og høyere utdanning. Vi trenger også et læringsliv som gjør oss sterkere og bedre rustet som bedrift, samfunn og enkeltmennesker. Mange av de løsningene vi peker på i dag er fellesløsninger. Ting vi som samfunn kan gjøre for å styrke læringslivet. Men vi må ikke glemme at til syvende og sist så handler det om å ta ansvar for egen læring. Utdanning er ikke noe man får, utdanning er noe man tar. Om man skal bli god på piano, på ski eller i matte, så krever det hardt arbeid, hard trening, disiplin, interesse og egen motivasjon. Her har vi nok en del å lære av toppidrettsutøverne, som etter en topprestasjon konsentrerer seg om hva de kan gjøre bedre til neste gang. Vi har alle et ansvar for eget læringsliv, både i valgene vi tar og arbeidet vi legger ned i det. For meg
så handlar det om att välja och kvalificera sig till arbete och deltagelse och få utmaningar på sitt färdighetsnivå. Och det handlar om värdighet. Det handlar om att göra en forskel. Därför är läringslivet och arbetslivet två sidor av samma sak. Det gode liv. Välkommen till Læringslivet, NHOs årskonferanse 2014. Tack för mig.